Ja, faen, rakk kjeta blår. Ja, velkommen til ny pratevideo. Jeg er ute og går tur på lørdagskvelden, klokka er 11. Jeg gikk ut 22.56, det har ikke mye med saken å gjøre. Men før i kveld så har jeg etet taco, og da tenkte jeg å prate litt om taco i denne pratevideoen her. Og taco, det er noe som halve Norge har hver eneste fredagskveld, og det er med fredagstaco. Det synes jeg er noe stort tull av meg, for det mener jeg at ha taco hver eneste fredag, det synes jeg blir litt mye, for det er usunt, det er feit, og det er litt sånn klissete, ekkel mat, så det er liksom ikke like et glede av hver uke, for å si det sånn. Så til oss så har vi taco hver tredje uke, og vi har dette på fredager, for på fredager har vi vanlig hverdagsmiddag, så vi har tacoen på lørdager. Og lørdagstaco, det har vi altså cirka tredje hver helg. Vi alternerer med biff og kyllingvinger, og en sjelden gang har vi takeaway pizza. Tacoen vår, den er litt ulik for min og samboeren sin del. Samboeren bruker sånne tubs eller trays, sånne skåler av sånn skjell, tacoskjell-skåler, som jeg bruker. Jeg synes litt om dem lenger, jeg brukte det i starten, men etter hvert gikk jeg over til lefser, kortere lefser. Hadde brukt det noen år, så gikk jeg over til sånne lommer, pocket, sånne tortillalommer. Og nå, siste gangen, så har jeg begynt å bruke vanlig lompe. Potetlompe fra Gjøvik, altså Gjøvik-lompe. Vanlig sånn lompe du bruker til pølser. Jeg bruker lompetaco jeg begynte med nå, og da har jeg alt fyll opp i lompe, ruller den sammen og putter den i munnen. Jeg har så mye fyll på, så jeg får ikke rulle den sammen. Men jeg får brette litt med ene fliken over den andre, så jeg får sånn delvis hølt igjen og putte den inn i munnen, så ikke dette ned. Men jeg kan fortelle litt om det jeg bruker, garnityrene bruker på tacoen min. Og jeg lager taco, så har jeg jo selvsagt kjøttdeig, eller aller helst karbonadedeig, for den er litt mindre feit enn kjøttdeigen. Så jeg bruker karbonadedeig. Har på sånn taco-krydder som jeg kjøper på butikken, sånn spice mix. Og så tar jeg kjøttdeigen, det er hovedingrediensen, og så har jeg løk. Løk som jeg skjærer opp i små biter. Og så har vi maiskorn. Og så har vi rivig ost. Og så har vi rød, mild tacosaus. Ikke rømme, men rød tacosaus. Og så jeg da, bruker tomat. Jeg bruker litt i samboeren, men jeg bruker tomatskiver. Så jeg legger først på kjøttdeig, så legger jeg på løk, så legger jeg på mais, så legger jeg på rivig ost. Så har jeg på saus, og så legger jeg på tomatskiver til slutt. Og alt dette legger jeg opp på lompa mi, og bretter den sammen og putter den i munnen. Og hver eneste gang så etter jeg fire lomper med taco fyll på, for å bli sånn noenlunde mett. Fire lomper, det er standard hver gang. Noen ganger tar jeg meg et restemåltid senere på kvelden, vet jeg hver gang. Men noen ganger tar jeg litt rester litt senere utpå. Det synes jeg kan være godt. Men hender, jeg synes det er nok med de fire lompene under middagen. I kveld vet jeg ikke hva det blir til, litt ubestemt, men jeg føler ikke så veldig mye for å ha mer taco nå. Jeg skal ha lomper til kveldsmat, men jeg skal ha noe annet på enn tacofyll. Mange bruker rømme, det gjør ikke vi. Jeg synes rømme blir kvalmenes, rømme det bruker jeg kun på vafler. Mange bruker salat, det gjør heller ikke vi. Mange bruker agurk, det gjør heller ikke vi. Vi har vår egen måte å gjøre det på, som på så mange andre ting. Sånn er det. Hvis du vil fortelle litt om din taco, du kan skrive i kommentarfeltet hva slags ingredienser du bruker. Du trenger ikke å skrive så utfyllende, men skriv de tingene du har på tacoen din. Så kanskje kunne kjørt en liten taco-debatt under, det hadde vært fint, moro. Enten du skriver inne på Facebook, eller du skriver på under selve videoen på YouTube. Det finnes kommentarfelt både på YouTube, også på Facebook, når jeg deler den på Facebook. Så enten du ser den direkte på YouTube, eller ser den via Facebook-profilen min, så kan du kommentere akkurat der det passer deg. Da avrunder jeg for i kveld. Ha det bra, vi tar deg snart igjen.